er i Swahiliwood i Tanzania for å bli filmstjerne. Her vet du, professional photo lab. For å få en rolle i en film må man bli oppdaget. Og da trenger man et bilde av seg selv som man kan gi til filmprodusenter. Portrait, picture. Ja. We want to be film stars in Tanzania. So then we were told that we had to make a sort of a picture to give to like producers and stuff. Okay, okay. So you know what we should do? Yeah, no problem. And I think you should. Lean? Yeah. Ah, that's good. That's nice. That's fine. Okay. Like this? Yeah, that's fine. Yeah. Dette litt annerledes enn andre fotoshoots jeg har tatt tidligere i min karriere. Litt, ja. Like this? Ja, ok. Ok, yeah. Yeah, that's nice. It's really nice. One more, just look up to your head. Up, up, and look in front of your nose. Yeah. Yep. Thank you. Ok, I'm done. I think it's the same that I meant. Yeah? Yeah. Okay. Can I remove this? Hmm? Can I remove this one? Okay, you don't want this? Yeah. Okay. That's good, yeah. Okay. That's good. Maybe I could do like... Like that? Yeah? I will do that. Definitely. Some thinking shots? Yeah. Thinking shots? Yeah. Okay. Yeah, thinking about your girlfriend, if you're married. Okay, fine. You can see the image. Yes, this is something. One more. Just do something, some funny. Up your legs. Yeah, like that. Yeah, that's fine. Yeah. That's fine. It looks like Jim Carrey. Yes. Again. Up, up, behind. Okay. Yeah. That's fine. Yeah, you have a lot of notes. Like that expression. I have a lot of notes. Lot of thoughts. Not thoughts, notes. Nerds. Nuts. The bucks. A lot of nuts. Lot of notes. Notes. Notes? Yeah. Sorry. I'm looking at this, man. I have so many notes. Can I see? Yeah. It looks like he's going to shit. The Bollywood style. Look like that. Yeah, very good. Great. Nå som portrettbildene i boks, er neste stopp en teatergruppe vi har gjort en avtale med. I Swahiliwood holder de ikke auditions. Så det å være med i en teatergruppe er eneste måten å bli oppdaget på. What's your name? I'm sorry. My name is Eric. Eric? Yes. Really? Okay. I'm manager of this office. Okay. Yes. We deal with film production, African films. Eric forteller oss hvordan teatergruppen fungerer. Blir vi tatt opp i gruppen, ender vi opp på denne veggen og er ett steg nærmere en afrikansk spillefilm. So, you want to see me also? Yeah, sure. Please. Let's go. What are they doing now? They are doing a theater games rehearsal. Theater game rehearsal. Yes. Just come. Yeah. Nå kjenner jeg litt sånn nervøs. Okay. Vi trodde vi bare skulle se på, men plutselig ble vi kastet rett inn i teatergruppen. Hvordan dette kan hjelpe oss med å bli filmstjerner, er vi litt usikre på.
Etter en skikkelig treningsøkt er det drama som står på timeplanen. Bygge av hjem! Bygge! Nå! Ok, det som er greien er at vi har blitt bedt om å gjøre noe for våre filmer. En av våre filmer. Og vi har ikke akkurat så mange filmer å vise til. Faen skoletatter, men jeg husker ingenting av det. Men Hakkebakkeskogen spilte vi, så vi skulle gjøre et utdrag fra Hakkebakkeskogen. Da spilte jeg bare masse hardhus, og da spilte jeg Norge. Så er det vår tur til å fremføre den eneste scenen vi kan noenlunde utenatt. Vi vil gjøre en norwegian drama. Det er en film kallet Hakkebakke Forest. Når en pepperkake baker, baker pepperkaker, tar han først en stekegryte og en kilo margarin. En kilo pepper! Da er det bare å smake. Wow. En kilo med pepper? Ja, en kilo! Jeg sa en teskje pepper, ikke en kilo med pepper! Ja, jeg lurte litt på det. Ja. Skjønner du det? Dette går ikke. Ut med deg. Og tro det eller ei, etter Hakkebakkeskogen blir vi tatt opp i teatergruppen. What do you think about the pictures? So amazing. Be honest. Which one do you like the best of these two? This or this? This one. Like this, not this one. That's good. Yes. Woo. All right. Very nice day. Thank you. Yeah. You're most welcome. Yeah. Likewise. Bye bye. Bye bye. Asante sana. Asante. Hallo. Velkommen. Velkommen til Dar es Salaam. Takk.